Jeg heter Jannicke Modell Rømen. Jeg har tatt treårig høgskoleutdanning i skogbruk og har da fått tittelen skogingeniør. Jobben min innenfor skogbruk da, det egentlig tre forskjellige jobber og arbeidsgiver. Du får med deg kvisten under. Jeg er jo bonde også da, med skogbruk som en stor del av det. Og så er jeg kursinstruktør innenfor skogbruk. Opplæring av skogsarbeidere og bønder og ungdommer på bruk av verktøy i skogbruket og teoretiske emner. Og så er jeg også faghjelp for landbrukskontorene i noen kommuner. Prøv å ikke sage noe lenger ned der, for du er litt for låg i den siden frem i forhold til deg. Da skjer det heller inn nå. Jeg valgte å satse på skognæringen. Det har vært kanskje litt tilfeldig det, men jeg har bestandig likt å være ut. Og dette? Det er på et vis litt sånn nedstressende å være mye ute i naturen og jobbe med kroppsarbeid. Da har vi et tilfelle til vi kan trene på. Ja, bare ta den litt til. Kom igjen, gnu på. Kom igjen, Sindre. Bra! Rydding av skog, eller ungskogpleie, da, det er jo en veldig viktig oppgave for en skogeier. Når du høgger og må få opp ny skog igjen jamt, så er det hele tiden ungskogpleie å gjøre. Og det er å ta vare på de nye treene som vokser opp etter du høgger. Hvis den unnlater denne, og forsømmer denne ungskogpleiefasen på skogen, så blir det stort sett noe grapsen sitter igjen med, og som gir lite penger i kassa. Det å være ute er jo helt topp. Det er jo hardt, men man må bare gjøre det beste ut av det sånn, og prøve å ha riktige arbeidsteknikker og sånne ting er jo veldig viktig da. Nå er vi inne i fangstanlegget og foringsanlegget til ungdyrhjortene som vi har. Hjorteoppdrett, det går jo ut på at du har et visst antall hjortehinner og noen avlsbukker innenfor et inngjerdet område. Da. Så du må liksom ha gode, høye gjerder for å holde dem innenfor. Og du må produsere godt kvalitetsfôr hele tiden, så det blir store, fine dyr. Det er jo til kjøttproduksjon, så det slaktes som 1,5-åringer og blir solgt videre ut til kundene. Da. Ja, må komme! Hjort synes jeg er veldig spesielt. De er nesten som et viltdyr. De er jo temt og er vant til folk, men de er likevel vill og har instinktene og oppførsel som et viltdyr. Kom! Og det må man jo ta i betraktning. Det er jo litt utfordring med å drive med det også. Det som gjør at jeg trives så godt med sånn som jeg har det med skogbruksjobbene, det er jo det at det er veldig variert. Det kan jo være en utfordring, det blir så mange ting å spre seg på, men det gjør det jo interessant. Man kan styre arbeidstida og kan sette av hele høsten nærmest til jakta, som er den store interessen. Det er jo hjortejakt og rådyrjakt og litt fuglejakt kan det bli, og bæverjakt og gås og and også jakter vi på, så ja, det blir mye jakt. Jeg ser jo for meg det at det kanskje er som årene drar seg på, at en del arbeidsoppgaver kan bli for tungt. Du får slitasje på kroppen og sånne ting, og det skal man ikke se bort ifra. Men da er det ikke verre enn det at man kan leie inn folk til å gjøre arbeid. Da. Så det får man ta når den tid kommer. Jeg ser jo lyst på fremtiden, både som bonde og innenfor skogbruket. Det skjer jo veldig spennende ting innenfor skogbruket for tida, med utvikling av biodrivstoff og biovarme og mange sånne ting. Litt frem i tid så kommer det til å komme mange spennende produkter som øker bruken av trevirke og lønnsomheten for både skogeiere og andre som jobber innenfor næringen. Da. Skogbruksnæringen, det er jo veldig typisk mannsyrke, det er det. Men, det er jo ingen heftel å være dame innenfor denne næringen. Det funker helt fint.